Hi. Hi, Elmo. Hi. Hi, Harry. Har du fulgt å gå for helgen da? Nei. Supere for da. Sett det fine hotellet vi bodde på, du. Du har vært ute og reist, du. Jeg har vært i London. Da skal vi starte møtet. Hallo, folkens. Nå skal vi starte møtet. Okay. Nå har vi jobbet her i ledelsen. Så vi jobber her nå med et prosjekt som kommer til å bli utrolig bra. Vi kommer til å bli mer effektiv, mer kostnadseffektiv. Vi skal slå sammen med småskadeavdelingen. Med småskade? Skal vi sitte sammen med småskade? Er ikke det bra? Med småskadeavdelingen? Ja, småskadeavdelingen. Ved den innre etasjen. Ja, hvordan skal denne organisasjonen se ut? De er jo ikke sånn som oss. Se, her er... Altså... Jeg driver på planlegger en champagne-lunch neste uke. Ja, det har jeg hørt om. Og da kommer da Petter Stordalen og Mette Marit og... Signe Middelfart og alle disse der småskade, de er jo litt sånn... Vent nå litt, vi kommer til å... Det er veldig rotete der. Nå må dere roe dere ned. Det lukter litt da. Nå må dere roe dere ned. Vi da, vi er jo litt mer sånn kaffe. Altså, vi har jobbet med dette i 2 måneder. Dette her kommer til å skje. Vi har tenkt gjennom alt. Så da blir det ikke sjampanje? Det blir. Vi kommer til å gjøre dette her ifra og med mandag. Og da vil dere få all infoen. Men hva med Petter Stordalen da? Vet du, nå skal jeg inn på møte med ledelsen. Slim, og vi tar det på mandag. Vi kommer bare på helgen. Men hva skjer med oss på avdelingen nå da? Vi har det jo så koselig. Vet du, alle skal få lov til å få brukt potensialet sitt, og jeg lover deg at alle vil bli tatt vare på. Hva betyr det for meg da? Det betyr at du skal få lov til å være med og hjelpe oss med å sørge for at alle får en plass de er fornøyd med. Min hjelp? Ja. Min? Ja, men herregud, så hyggelig! Det er jo ingen som har spurt meg om før. Å, herregud! Åh, jeg kjenner jeg blir helt satt ut ennå. For å være med på det her. Ja. Tusen takk, altså. Hvordan skal dette organiseres? Hvem skal ha ansvar for dette her? Vi har tenkt litt på det. Og vi tenkte at du er veldig god til å organisere, og du er veldig god på struktur. Så vi vil gjerne ha deg med på laget til å sette opp strukturen for den nye avdelingen. Oi, jeg? Ja. Er det sant? Ja. Får jeg ansvaret? Du skal få lov til å være med og hjelpe til. For organiseringen av flyttingen? Ja. Og hele avdelingen. Perfekt.
Nei, jeg lurer på hvordan organisasjonskartet kommer til å se ut, og hvor jeg vil havne i dette. Vet du, vi har en egen plass som egentlig tiltenkt deg, hvis du vil ha den. Som min høyre hånd, for å være med å styre den daglige driften. Ah. Dette høres jo veldig bra ut. Ja, det var godt å høre. Dette skal nok gå bra. Men hva skjer med den champagne-lunchen som jeg driver og planlegger nå når vi skal bli små skade? Jo, det har jeg tenkt på. Den nye avdelingen, den skal hete megaskade. Og den trenger en kickoff. Og den trenger en mega kickoff. Og den har jeg tenkt at du skal få lov til å stå for. Wow! Mega kickoff? Ja! Se for det. Jarle, Sivert, Bonnie Tyler. Halleluja! Elvis, å nei, han er død. Og Merkel Paskalev Jackson. Ja, ja, men nå. Det her er noe du kan. Det blir så lekkert. Ja. Jeg må bare hjemme. Jeg tror på deg. Det her er noe du er god på. Mm.